Jeg heter da Marianne Tevik Singstad, og jeg jobber her ved RKB Midt-Norge på Institutt for psykisk helse ved NTNU. I dag er jeg så heldig at jeg skal få lov til å snakke om Sovei til dere. Det er et prosjekt som jeg er prosjektleder for, og jeg håper at dere synes det er spennende å få høre litt mer om det som vi holder på med i dette prosjektet. Sovei, det er jo et forsknings- og utviklingsprosjekt der vi ønsker, altså har primært to hovedmålsettinger. Den første hovedmålsettingen er at vi skal utarbeide en kunnskapsbasert og strukturert arbeidsmodell for sosialfaglige ansatte i grunnskolen. Det andre vi har lyst til å gjøre, det er å utarbeide en nettbasert ressursbank som sosialfaglige ansatte kan bruke i sin daglige arbeidssituasjon og søke støtte i de møtene de har gjennom arbeidshverdagen. Her ser dere også et bilde av prosjektgruppa mi. Det er en fantastisk gjeng med folk som jeg er veldig heldig å få lov til å samarbeide med i Sovei. Vi har med Stine og Maja og Sigrid fra RKBU Midt-Norge som jobber her sammen med. Og så har vi med Ane fra Høgskolen i Volda. Fredrik jobber ved Institutt for lærerutdanning på NTNU. Ottar jobber på Institutt for pedagogikk og livslang læring ved NTNU. Og så har vi fått med oss en Thomas Engel som jobber på RBUP Øst og Sør. Først så tenkte jeg skulle si litt om bakgrunnen for Sovei-prosjektet. Så hva er det vi har sett som gjør at vi har lyst til å gå litt djupere inn i den tematikken her, som handler om sosialfaglig ansatte i skolen? Skolen, det er jo en arena for tidlig innsats. Det er en arena hvor vi møter nesten alle barn og unge. Det er en arena der vi kan legge til rette for mestring, for læring, sosial utvikling og inkludering og innenforskap. Og det er også en arena der vi har en unik mulighet til å observere unger over tid, til å oppsøke hvis det er noen ting som rykker i magen, til å ta tak hvis det er noen ting vi tenker at her bør vi inn, og vi har unike muligheter til å følge opp når vi først har sett noen ting som vekker en eller annen grad av bekymring hos oss som voksne. Og så er det en arena der vi står i en særlig unik posisjon til å samarbeide på tvers, der vi kan samarbeide med ungene, med foreldrene, lærere, helsesykepleier, andre ansatte i skolen, barne- og ungdomsarbeidere for eksempel, med SpesPed, PPT, barnevern, BUP, veldig, veldig mange arenaer som jobber rundt barn og unge, som vi har en veldig fin mulighet til å samarbeide med når vi jobber i skolen. Og så gir jo alt det her samlet sett oss unike muligheter til å jobbe forebyggende, til å avdekke risiko tidlig, og ikke minst til å kunne iverksette tiltak på et tidlig tidspunkt, helt fra det rykker i magen, og vi kan gå inn og undersøke litt nærmere. Og hvis vi ser litt sånn kjapt på opplæringsloven, så vet vi jo det at elevene de har rett til et trygt og godt skolemiljø, og de har rett til et godt psykosocialt læringsmiljø. Og det her læringsmiljøet, det omfatter jo veldig, veldig mye mer enn bare det som skjer på skolen. Det omfatter jo mestring, motivasjon, støtte, relasjoner. Det handler om det som skjer på skolen. Det handler om det som skjer på skoleveien. Det handler om fotballtreninger eller det som skjer hjem til de her elevene som vi møter hver eneste dag. For alle de her arenaene og den måten eleven eller barnet har det på de arenaene sammen, utgjør deres kapasitet til å lære og til å delta sosialt når de er på skolen. Og derfor er det jo så viktig at vi har et blikk på helhetssituasjonen til barnet når vi ser på hvordan de har det. Det vi også vet, og som vi har sett de siste 10-15 årene, er jo at det er et veldokumentert behov for en flerfaglig skole. Det har kommet mange rapporter, NOU-er, lover,
statsmeldinger, altså masse som har kommet de siste 10 årene, som sier noen ting om behovet for en mer flerfaglig skole, som sier noen ting om behovet for mer kompetanse, bredere kompetanse og et større lag rundt eleven I skolen. Det vet vi. I tillegg så ser vi jo I mediebildet at det skrives veldig mye om skolene I dag. Det skrives om lærere som opplever at de ikke har tid, opplever at de ikke har kompetanse nok til å imøtekomme elevene sine mer og mer komplekse behov. Og en av de lærerne som jeg har snakket med, han sa det til meg at jeg må til stadighet velge og overså enkelte elever som jeg ser trenger hjelp, eller som jeg ser trenger en prat med meg, fordi at jeg nødt til å velge hvem jeg skal prioritere til enhver tid, for jeg har ikke kapasitet til å rekke over alle. Og det synes jeg var utrolig vondt å høre, og det tenker jeg sier noen ting om den situasjonen som mange lærere kanskje står I hver eneste dag, den der følelsen av utilstrekkelighet. Og da tenker jeg at vi må se på hvordan vi kan utnytte sosialfaglig ansattes kompetanse på best mulig måte, ikke minst for å støtte opp om læreren sin arbeidshverdag og læreren sine arbeidsoppgaver, slik at man I en helhet kan gjøre arbeidssituasjonen til det bedre for alle som jobber I skolen. Så kan vi jo spørre oss spørsmål om hvorfor det da aktuelt med sosialfaglige ansatte I skolen. Det jo, tenker man jo primært, at det handler om det her helhetsfokuset rundt eleven. Ikke for at læreren ikke har helhetsfokus, for det har de I aller høyeste grad, men du trenger noen I tillegg til. Så kan være med å backe opp under det her, for læreren sine primære arbeidsoppgaver handler jo om det pedagogiske arbeidet, og opplæring til elever, og skal ivareta hele gruppene av elever. Og det klart at kapasiteten og tida da, til å ta seg av enkeltelever som trenger kanskje ganske mye oppfølging, særlig I spesifikke perioder, da kan det være fint å ha noen som kan være med å avlaste læreren litt, og hjelpe til I denne helheten, og også ha tid til å se hele situasjonen til eleven. Hjemmemiljø, fritidsarena, skolevei, ulike utfordringer som eleven kan ha selv. Alt det her sosialfaglige ansatte sin primærkompetanse knyttet til. Det handler om å se eleven I det her komplekse samspillet mellom alle arenaer. Det handler om muligheten til å drive relasjonsbygging, mye relasjonsbygging, og det å være en trygg voksen som både kan være til stede sammen med elevene I hverdagen, og som også kan spille på lag med foreldrene og ha jevnlig kontakt ved behov for det. Sosialfaglige ansatte har også veldig god kompetanse på det her med å samarbeide på tvers. Tverrfaglig og tverretatlig samarbeid, så det å bygge brua mellom skole, hjem og hjelpeinstanser vil være veldig, veldig viktig. Det handler om det forebyggende arbeidet, og det handler om å kunne jobbe systematisk og langsiktig både på individnivå og også på det her større systemnivået. Og så vet vi jo at veldig mange skoler I dag har jo sosialfaglige ansatte på sine arbeidsplasser. Men det vi også ser at det en veldig stor mangel på struktur og systematikk I de her stillingene. Vi har gått gjennom en del stillingsutlysninger, og de veldig, veldig spredt I hva man søker etter når man søker etter sosialfaglige ansatte I skolen I dag. Du kan ha de her rike beskrivelsene av at man skal ha en bakgrunn med det ene og det andre, man skal ha erfaringer med arbeid med sånn og sånn, og at man I skolen skal jobbe med forebyggende arbeid, tidlig innsats, direkte elevrettet arbeid, samarbeid på tvers, veiledning av lærere og annet skolepersonell for eksempel, til andre stillingsutlysninger der du skal ha adferdskompetanse og der du skal jobbe en til en. Så det et veldig stort sprik og veldig store ulikheter mellom skoler på hvordan man bruker sosialfaglige ansatte, fordi at det ikke foreligger en strukturert arbeidsbeskrivelse for de her stillingene I skolen I dag. Og det jo akkurat det her vi kommer inn på da, at det en stor forskjell på det å ha en flerfaglig skole, som vi vet det et behov for,
og det å faktisk jobbe flerfaglig. Fordi at du har pedagoger, og du har sosialfaglige ansatte, du har helsefaglige ansatte, og du har mange ulike hjelpesystemer som alle jobber rundt elevene og rundt de her barna og familiene. Men hvis man har en flerfaglig skole, så kan man gjøre alt det her, men bare jobbe i egne siloer. Jeg jobber med mitt, du jobber med ditt, og så aner ikke vi hvilke instanser som inn og jobber med elevene til enhver tid, eller med familien. Så det å jobbe flerfaglig og faktisk vite hva de andre jobber med, det en nøkkel i det her arbeidet med å utnytte kompetansen til hver enkelt til det beste, og ikke drive parallelle løp der helsesykepleier for eksempel har samtaler med eleven, der barne- og ungdomsarbeiderne jobber tett med eleven, og der de sosialfaglige ansatte jobber tett med eleven på hver sine tua, og der man ikke snakker sammen. Og det man tenker er det viktige da, for å få til det her flerfaglige arbeidet sammen, og ikke bare en flerfaglig skole der man jobber i egne siloer, det jo det at man må kjenne til hverandres kompetanse. Man nødt til å anerkjenne hverandres kompetanse, og man må vite hvordan man skal benytte den enkelte faggruppa sin kompetanse til det beste i samarbeidet rundt elevene. Og så må man ha de her etablerte og strukturerte samarbeidene, sånn at man vet hvem som skal gjøre hva når. Og det her arbeidet, det handler jo både om forebyggende arbeid, og det handler om å fange opp de ungene som man tenker kan ha en liten eller en større forhøyet risiko for eksempel utenforskap, for lavere skolegjennomføring, for manglende mestring, eller som har utfordringer enten på skolen, i relasjoner eller i hjemmemiljøet sitt. Og hvor det at de her elevene kan få litt annen hjelp av en voksen, få litt ekstra oppfølging, bli sett litt mer, kan bety en helt enorm forskjell for akkurat det barnet og for akkurat den familien. Og resultatene av det her arbeidet, det ikke nødvendigvis noen ting som man automatisk vil se på noen målinger, kartlegginger eller tall. For det jo sånn at i skolen i dag så det veldig mye som telles. Vi har nasjonale prøver, vi har kartlegginger, vi har røde tall og grønne tall og rapporteringer av bruk av ressurser, normer som skal oppfylles. Og det arbeidet her ikke nødvendigvis det som gir utslag på de her tallene. Og derfor så det så viktig at vi også husker at det en del historier som må fortelles. Det ikke alt som kan telles, noen ting må fortelles. Og det betyr minst like mye den fortellingen fra den familien eller det barnet som opplever at man klarer å fullføre skolegangen fordi at man har fått den støtten man trenger til å klare det. Det de her fortellingene der vi kan høre forskjellen på innenforskap kontra utenforskap. Og det veldig, veldig viktige historier å ta med seg. Så hvorfor Solveig da? Hvorfor Solveig et prosjekt som vi holder på å jobbe med? Jo, det et prosjekt der vi ønsker, på bakgrunn av det jeg har snakket om nå, å ordne et system og en struktur i jobben til de sosialfaglige ansatte på skolene i dag. Det handler om at vi ønsker å unngå at de bare skal brukes der det brenner, men at man også skal kunne ha fokus på tidlig innsats, på forebyggende arbeid, på det å ha en struktur på oppfølgingen som skolene har av elever i risiko. Det handler om å ha en struktur på det her samarbeidet på tvers, med utgangspunkt i alle de her nære hjelperne som jobber med elevene og familiene på flere ulike arenaer. Og det handler om å ha et systemisk og systematisk arbeid som skal være til beste for ungene og til beste for deres familier. Og det handler jo i så måte om å unngå de her tilfeldighetene som man ofte får når man ikke har de her strukturene og systemene, fordi at det blir opp til hver enkelt skole, hver enkelt sosialfaglig ansatt og hver enkelt rektor hvordan man vil bruke den her ressursen. Nå skal jeg gå litt mer i dybden på Solveig og på hvordan vi jobber i det her prosjektet. Det består jo som jeg nevnt av to elementer.
der du har element 1 som handler om å utarbeide den her strukturerte arbeidsmodellen, og det handler om element 2 som handler om utviklingen av den digitale ressursbanken. Så hvis vi ser på element 1 først, så ser dere at vi i første omgang vil utarbeide et kunnskapsgrunnlag, så vi vet noen ting om hva er det som er gjort fra før. Hva vet vi om bruken av de her stillingene i skolen i dag? Og hvordan kan vi med bakgrunn i det vi vet fra før bygge opp en modell? Det kunnskapsgrunnlaget det består av en scoping review. Vi har gjennomført et litteratursøk bestående av en gjennomgang av offentlige dokumenter, av forskningsartikler, doktorgradsavhandlinger og masteroppgaver, der vi ser på bruken av og behovet for sosialfaglige ansatte i skolen i dag. Vi har gjennomført en survey til alle rektorene på barneskolene i Trøndelag og Møre og Romsdal fylker, der vi også spør dem om hvordan de bruker sine sosialfaglige ansatte i skolen i dag, og hva de opplever de viktigste arbeidsoppgavene for denne yrkesgruppa i skolen. Så har vi gjennomført kvalitative intervju med sosialfaglige ansatte som jobber i barneskolen i dag. Det har vi gjennomført med 17 sosialfaglige ansatte. Og så skal vi gjennomføre gruppeintervju med lærere som jobber i skolen. En gruppe med lærere som har sosialfaglige ansatte på skolen i dag, og en gruppe med lærere som ikke har sosialfaglige ansatte på skolen i dag. Vi skal ha en liten sånn sneak peek på status på det her kunnskapsgrunnlaget. Vi begynner å ha samlet ganske mye data nå. Og det vi ser, hvis vi skal prøve å oppsummere litt sånn kort og greit det vi finner i scoping reviewen, og det vi finner i denne surveyen som vi har sendt ut til alle rektorer, det er at det er et klart og tydelig behov for å ha noen i skolen i tillegg til lærerne, i tillegg til barne- og ungdomsarbeidere, i tillegg til spesped og i tillegg til helsesykepleier. Og det handler ikke om å fjerne ansvar. Det handler ikke om at lærerne ikke skal ta ansvar for psykososialt skolemiljø eller for elever som trenger noen å snakke med. Men det handler om å ha en kompenserende kompetanse i tillegg til som kan backe opp og hjelpe til å støtte lærerne i deres arbeid. Det vi også ser veldig tydelig er at sosialfaglige ansatte i skolen i dag har en veldig uklar rolle. Den er lite definert. Den er i så måte også uforutsigbar, for det er veldig opp til den enkelte sosialfaglige ansatte, den enkelte rektor, den enkelte skole, hvordan kompetansen brukes i hverdagen. Og derfor så blir det en god del tilfeldigheter som avgjør. Vi ser også at det er en stor mangel på kjennskap til primærkompetansen til de sosialfaglige ansatte, fordi at de ofte blir brukt der det brenner. Kan du bare steppe inn? Vi trenger noen til å ta en vikartime. Kan ikke du være på SFO i dag? De blir brukt der det brenner som mest, som en slags sånn alt mulig person. Og det gjør at man, når man ikke får de her strukturerte arbeidsoppgavene og den her arbeidsfordelingen, så blir man bare kastet inn der det er, der behovet er som mest. Så derfor så fører det til en manglende kjennskap til primærkompetansen. I tillegg til det jeg har nevnt noe gjentagende ganger, denne mangelen på struktur og systematikk i jobben som skal gjennomføres. Så er det også en mangel på lovbestemte roller, som også er med å bygge opp under denne, de her ulikhetene som vi ser i praksis. Det vi da ser er behovet, det er en definering av kompetanse. En definering av arbeidsoppgaver og rollefordeling. Det er man er helt avhengig av ledelsesforankring for at dette skal fungere optimalt. Og vi ser et behov for at det også skal være timeplanfestet deltakelse i team for de her sosialfaglige ansatte, så man også har tid til planlegging, koordinering og samarbeid på tvers, og ikke bare bli kastet ut der det trengs, når det trengs. Og det vi da lokaliserer, det er at de her rollene bør jobbe i en sånn balansegang mellom fleksibilitet og tilgjengelighet,
I tillegg til at man skal jobbe med de her målrettet og langsiktig strategiske arbeidsoppgavene. Det betyr at vi ser at det man ønsker, det noen som kan være tilgjengelig. Tilgjengelig for elevene, tilgjengelig for annet personale på skolen, og tilgjengelig for ledelsen. Både for en prat når det trengs, for veiledning når det utfordrende situasjoner, for planlegging, hvordan skal vi løse det her videre, hvilke retningslinjer skal vi ha når vi kommer i situasjoner der vi trenger noen retningslinjer og regler og rutiner å forholde oss til, og også i håndtering av akutte situasjoner for eksempel. Det et behov for noen som kan være tett på og tilgjengelig når det trengs. Noen som kan jobbe litt sånn ambulerende og akutt på en måte. Men også noen som kan holde en hånd på det her langsiktige systemarbeidet. Som kan jobbe målrettet med strategisk arbeid. Og også noen som kan administrere og koordinere og holde i trådene når veldig mange inn og jobber rundt de samme elevene og de samme familiene. Det litt status der vi nå. Vi har også samlet data, det her, hvis dere ser på punkt nummer 3 under arbeidsmodellen, så har vi også samlet de kvalitative dataene med sosialfaglige ansatte i skolen. 17 intervju har vi der, som vi akkurat nå sitter og analyserer. Og vi skal gjennomføre gruppeintervju med lærere i de neste kommende ukene. Så da vil hele kunnskapsgrunnlaget være på plass. Ut ifra det kunnskapsgrunnlaget vi nå har opparbeidet, både ved å se på hva som finnes fra før, og også ved å samle en god del data selv, så vil vi utvikle en arbeidsmodell. Der vi vil se på hvilke områder er det viktig at de her sosialfaglige ansatte har ansvaret for, og på hvilken måte kan man jobbe for å oppnå best mulig resultat innenfor de ulike arbeidsområdene. Vi skal ha en samling i prosjektgruppa nå, veldig, veldig rett rundt hjørnet, der vi skal lage utkastet til denne arbeidsmodellen basert på dataen vi har. Så vil vi ha arbeidsmodellen ut på en slags høring og få innspill fra brukere. Vi har en referansegruppe i prosjektet som består av både praksisrepresentanter, som består av en rektor, av sosialfaglige ansatte, som består, altså det et vidt spekter av folk i den referansegruppa som vi tenker vil være veldig nyttig til å komme innspill fra ulike ståsted og ulike perspektiver på denne arbeidsmodellen. Deretter så vil vi pilotere arbeidsmodellen, og det planlagt allerede fra august i år. Vi har fått på plass en del skoler som har lyst til å delta, men vi trenger flere. Så hvis du jobber på en skole som du tenker at dette kunne vært aktuelt å være med på, eller du kjenner noen som du tenker kunne vært aktuell, så gjerne tips dem og send meg en mail. Dere får kontaktinfo helt på slutten av webinaret. Vi tar veldig gjerne imot innspill og også tilbakemeldinger hvis dere har en skole som dere tenker er aktuell til å delta i piloten. I pilotprosjektet så vil vi heller ikke presentere en ferdig arbeidsmodell som skal testes ut, men vi ønsker å samutvikle arbeidsmodellen med pilotskolene for å få den tilpasset praksis best mulig, for å se hva er behovet, hvor strikt og stram bør den være, og hvor mye fleksibilitet bør det ligge i arbeidsmodellen. For vi tenker det kjempeviktig at denne arbeidsmodellen gir rom for individuell tilpasning ut ifra hver enkelt skole sine behov. For det et stort spekter av skoler. Du har noen som veldig små, du har veldig store skoler, du har veldig ulik geografisk plassering, det veldig mange individuelle hensyn å ta, som vi håper at denne arbeidsmodellen skal klare å romme på best mulig måte. Så vil vi pilotere denne arbeidsmodellen da i ett skoleår, og så håper vi at vi vil kunne bygge den opp og strukturere den enda litt mer strammer fram til neste skoleår, altså fra høsten 2024. Og da vil den gjøres tilgjengelig for skoler som har lyst til å prøve ut det her. Det andre elementet i Sovei-prosjektet, det jo utviklingen av en digital ressursbank.
Det en nettside der vi ønsker å samle mye relevant informasjon om ulike tema som kan være aktuelle for sosialfaglige ansatte som jobber i skolen. I den planleggingsfasen der nå så har vi tre punkter som denne utviklingsprosessen består av. Det et forarbeid der vi skal kartlegge og planlegge både innhold, tema og hvem som kan være aktuelle bidragsytere. Og så handler det om at vi må da utarbeide det faglige innholdet som skal være tilgjengelig i nettressursen. Og så må vi ha denne tekniske oppbyggingen av nettressursen. Dette håper vi å få på plass i løpet av det kommende året, slik at vi kan pilotere denne digitale ressursbanken fra august 2024. Vi har en arbeidsgruppe i denne ressursbanken som består av representanter både fra RKBU, fra RHAB her ved RKBU, fra Voksne for barn, KORUS, altså lærings- og mestringsenheten til KORUS, For fangers pårørende har en representant inn i arbeidsgruppa, og så har vi en praksisrepresentant som jobber i Eidsvoll kommune, som rådgiver for læringsmiljø og læringsutbytte der, og som har tett kontakt med miljøterapeuter som jobber i skolen i Eidsvoll kommune, og der han kan ta med og drøfte det vi jobber med i denne ressursbanken, for å se om det hensiktsmessig, om det aktuelt, og om det annet tema de også gjerne skulle ha hatt inn. Det vi ønsker med ressursbanken jo å samle mest mulig allerede eksisterende kunnskap. Det finnes så mye bra kunnskap på de her områdene, men det kan være oppleves som en jungel å skulle klare å finne fram til alle de aktuelle temaene, til de aktuelle tiltakene, til aktuelle kontaktpersoner. Og derfor så ønsker vi å prøve å samle mest mulig av det som finnes fra før, slik at det skal være enkelt for sosialfaglige ansatte å finne for eksempel ut litt mer informasjon om psykisk helse, om mobbeforebyggende arbeid, om selvskadingsproblematikk. Her ser dere en oversikt over potensielle aktuelle tema. Det kan være tverrfaglig samarbeid, foreldresamarbeid, barn som pårørende, seksuelle overgrep eller selvskadingsproblematikk, konfliktløsning, mobbeforebyggende arbeid, psykosocialt skolemiljø. Alle de temaene tenker vi aktuelle å ha inn i nettressursen. I tillegg så ønsker vi jo på sikt å utarbeide noen type undervisningsmateriell som man kan bruke i arbeidet med elever, i arbeidet med lærere eller andre ansatte på skolen. Det kan være undervisningsmateriell man kan bruke på foreldremøter eller i samarbeid med andre tjenester. Vi ønsker også å ha kontaktinformasjon til aktuelle kunnskapssenter eller institusjoner som det aktuelt å ta kontakt med, dersom man opplever noen utfordringer som man kanskje skulle hatt litt ekstra veiledning på eller rådgivning til, eller kanskje vil man ha noen som kan komme inn og snakke om mobbing for eksempel, hvis man trenger litt mer intensive tiltak i en periode. Vi ser også på muligheten til å ha ulike kursmoduler knyttet til denne ressursbanken, og vi ønsker å ha et slags møteforum, diskusjonsforum, en møteplass der man kan snakke med andre sosialfaglige ansatte på tvers av skoler, på tvers av kommuner og på tvers av fylker. Hvis det noen som har stått i en lignende situasjon, hvordan løser dere det? Det å skape et nettverk for flere, det tror vi kan ha en hensiktsmessige fordeler for mange. Og så ønsker vi å gjennomføre månedlige webinar innenfor ulike aktuelle tema, der man kan gå inn og få litt info og litt inspirasjon og ta med seg noen nyttige ting i arbeidshverdagen. Dette jo et prosjekt som vi står i akkurat nå, denne oppbyggingen av innholdet i denne digitale ressursbanken. Og vi holder nå på å koble oss til ulike institusjoner og ulike kunnskapssenter for å høre om de har lyst til å ha
sine altså sine det de har utviklet innenfor sine spesifikke tematikker inn i nettressursen. Og så holder vi også på å utarbeide materialet akkurat nå. Så det mye spennende arbeid som foregår, både i utviklingen av arbeidsmodellen og også i utviklingen av denne digitale nettressursen. Så det status i Solveig akkurat nå. Vi veldig åpne for innspill. Så hvis det noen av dere som har noen tanker om enten hvordan vi kan utvikle arbeidsmodellen på best mulig måte, hvis dere har forslag til tema som bør inn i denne digitale ressursbanken, eller hvis du jobber på en skole som kanskje har lyst til å delta i pilotprosjektet og i piloteringen av arbeidsmodellen, så må dere veldig gjerne sende en mail. Vi har veldig lyst på alle gode innspill. For dette her er et prosjekt som vi ønsker skal være veldig praksisrelevant og er ikke nyttig for dere som jobber i praksisfeltet, så gir heller ikke prosjektet mening for oss. Så alle innspill er veldig velkomment. Tusen hjertelig takk for at akkurat du ville høre på Solveig og Solveig-prosjektet. Det setter jeg veldig pris på. Så håper jeg at dere får en fin arbeidsdag videre og god helg etter hvert.